Klokka er 8. Vi er oppe. Jeg og Mikkel skal en tur til Pia etterpå, bare sånn at ikke vi forstyrrer Petter mens han har hjemmekontor. Klarer ingen begynne, faktisk. Mikkel, jeg holder Mikkel hjemme fra barnehagen i dag også. Ikke fordi han er syk, sånn sett, men han hoster fortsatt en del, og er ganske forkjølet. Så som jeg nevnte i går, så er det liksom sånn, på grunn av Mikkel er Mikkel, så er det litt utfordrende da. Det gjør det litt ekstra utfordrende å være i barnehagen. Så når jeg har muligheten, så holder jeg den hjemme. Så vi skal en tur til Pia. Og så klokka 12, så skal jeg faktisk møte en gammel kollega for kaffe. Så da skal Mikkel og Pia kose seg litt sammen, bare de to. Og så ved 3-tida, så skal jeg og Pia kjøre innover til Oslo. Det kommer til å bli meget interessant, for vi kommer til å være der midt i rushen, men sånn får det gå. Sånn skjer, sånn det heter. Så det er jo for så vidt greit. Kanskje hvis vi kjører klokka 3, så kanskje vi liksom slipper noe av det, men det kommer nok til å bli, kommer til å bli kø og sånn uansett. Men sånn er det på den tida. Så vi får bare høre på musikk og være tålmodig. God morgen. Klokka er litt over 9:30. Jeg har vært våken en stund. Jeg har bare ikke startet vloggen enda. Nå har jeg funnet fram baggen jeg skal ha med meg til pappa, sånn at jeg kan få pakket ned. Det er ikke veldig mye jeg trenger å ha med, men jeg må ha med litt toalettsaker og skift til i morgen. Det er vel på en måte det. Pysj må jeg også ha med, da. Hvordan pysj skal jeg ta med? Jeg må se. Jeg tok med meg den pysjgenseren jeg kjøpte meg i London, og en pysjbukse. Skiftet til morgen er bare svart tights og den Primark beige collegegenseren jeg kjøpte meg i London. Og det er egentlig det jeg trenger å ha med klær. Og så må jeg bare ta toalettsakene. Jeg skal også ha med meg boka mi, sånn at jeg kan lese litt på senga før jeg sovner. Jeg skal ikke ha med meg sånn kjempe mye toalettsaker, så jeg tar en litt mindre toalettmappe enn den jeg fikk i kalendergave av Guro. Og skal bare få lagt opp i et par ting. Jeg vet ikke om jeg gidder å dra med meg liksom alt av kremer og sånne ting. Klarer meg en dag uten. Pappa og Elena har jo tannkrem, men jeg tar med den lille her, sånn at vi kanskje får jobbe med å bruke den opp. Det er den vi hadde med til London. Tar med meg en av disse body mist greiene som jeg fikk i kalenderen av The Rituals, som jeg hadde i desember. Den her er nesten tom, det er den jeg hadde med meg til London. Så den er nesten tom, så jeg liksom prøver å få brukt den opp da. Jeg tar med meg nattkremen min, og jeg har jo en dagkrem som jeg hadde med meg til London. Jeg kan ta med den, så slipper jeg å dra med meg hele resten. Og jeg tar med den, og øyekremen kan jeg ta med meg. Og det er det jeg skal ha med. Og nå kommer det folk! Jeg og Mikkel har vært hos Pia i 1,5 timer. Jeg slapp å handle for mamma i dag, fordi mamma fikk sitte på med en kollega til butikken. Så derfor så trengte jeg ikke å dra så tidlig fra Pia som jeg trodde. Men nå skal jeg kjøre, for at nå skal jeg møte den gamle kollegaen min og ta noe å drikke, eller noe å spise, eller vi får se hva vi skal. Vi skal møtes på den gamle Farbror Melker oppe på Høyda. Jeg har ikke vært der siden de bytte eier og bytte sted, så det blir spennende. Jeg fyser. Det er ikke så veldig kaldt, men
kaldt nok. Gikk en kjapp tur inn her, fordi Mikkel har sovnet på sofaen, så jeg hadde ikke lyst til å vlogge der ute, for at da kan det nok hende han hadde våknet. Men jeg har fått disse Alice Oseman-bøkene i posten i dag. Den her har jeg jo den andre versjonen av, som er med gult cover, men jeg synes bare coveret var så fantastisk fint at jeg måtte bare kjøpe den her også. Men de to andre bøkene har jeg ikke fra før. Litt bedre å vise den fram den veien her, men åh, jeg elsker tegningene hennes. Altså, det er jo så fint. Så jeg kjøpte meg Loveless, som... så vidt jeg har skjønt, så er det i samme universet, men det handler da om en som heter Georgia. Og så har vi Radio Silence, som handler om en som heter Francis, tror jeg. Ja. Og det coveret ser sånn ut. Jeg har ikke lest de to bøkene her, så jeg gleder meg til å lese dem. Det er vel en eller to bøker til som også har kommet med sånn tegnet cover som ikke jeg har. Jeg vet at, jeg husker plutselig ikke hva den heter, men det er hvertfall, jeg tror det er en bok som handler om en karakter fra Heartstopper-bøkene som heter Alid, men jeg husker plutselig ikke hva den heter. Så den står på ønskelista mi, kanskje jeg skal ønske meg den til bursdagen min. Det kan jeg gjøre. Og nå må jeg få satt det her opp i Alice Oseman-hylla mi, kan jeg vel egentlig kalle det nå. Jeg kalte det Heartstopper hylla mi før, men jeg tror kanskje jeg skal gå over til å kalle det Alice Oseman, fordi at det er jo bøkene hennes, og alt dette her handler jo ikke om Nick og Charlie. Jeg er liksom usikker på om jeg skal stelle den her ved siden av, jeg tror kanskje jeg skal gjøre det. At den da står inn ved siden av den andre Nick og Charlie jeg har. Og så har vi Solitaire, som jeg kjøpte meg i London, som jeg må få lest også. Og da de to siste bøkene. Da fikk jeg ordnet det før jeg dro, da. Vi er på vei til Oslo. On the road again. Det er vi 20 minutter senere enn vi egentlig skulle, men det gjør ikke noe. Vi har ikke dårlig tid, sånn sett. Så vi bare tar det som det kommer, som det heter. Altså, vi kommer nok til å treffe på ganske mye trafikk når vi kommer til Oslo. Jo, men du og jeg har ikke noe imot trafikk. Neida, men det er trafikk i Oslo. Jo da, men da får du bare enda mer tid til å tenke over hvor du skal kjøre. Altså, jeg vet jo hvor jeg skal kjøre, så det er jo ikke midt i Oslo sånn sett, så det er jo greit nok. Vi har vel aldri kjørt, holdt jeg på å si, sånn utover mot pappa der, etter Panda for eksempel, i rushen, så der kan det jo også hende vi treffer på litt trafikk, men... Nei, det tror jeg faktisk ikke. Nei, ok. Nei, for der er det ganske, det er litt sånn... Etter knutepunktet, liksom. Altså, det er jo hovedvei. Der vi kommer til å stå i kø er gjennom tunnelen, ja. Og... inn i den svære rundkjøringen, som jeg husker ikke var... Ikke Sinsen. Nei, ikke Sinsen. Ryen. Nei. Nei. Ja, anyway, den der dødtunnelen... Den store rundingen midt i veien et eller annet sted. Ryen er jo lengre... Ja, det er jo før. Det er jo der de bodde før, det. Ja. Nei, det er det heller ikke. Men... Er det ikke? Nei, Ryen er der som når de drev og gravde og sånn, så var det alltid kø der. Åja. Ja. Det er Ryen. Åja. Men det kommer til å være kø, liksom... Før så kjørte vi jo over, ikke sant? Men så, nå kjører vi gjennom tunnelen. Ja. Der kommer det til å bli kø. Mm. Og inn i den svære Sinsen, da. Jeg har lyst til å si det, men jeg skal ikke si det for heller, for jeg er jo ikke kjent i det hele tatt. Nei, men i hvert fall den svære rundkjøringen og opp der, forbi mot sykehuset der og sånn. Men heldigvis så har jeg og Guro nok tålmodighet, så vi overlever å stå i kø. Ja da. Hvis vi skulle møte på det. Vi har musikk, vi kan synge, det går helt fint. Ja, ja. En liten room tour. Her skal jeg sove i natt. Den gamle senga til Pia. Jeg så her forrige gang. Den gamle gjestesenga di, kanskje? Ja, det er en gammel gjestesenga mi. Ja, og så har jeg sånn fancy sånn skylampe. Men, det var jo det rommet her jeg og Mikkel sov på forrige gang. Ja, jeg må finne en kontakt. Ja, men jeg tror det er kontakt med lampa. Ja. Men det er bra, da har jeg kontakt. Ellers så har jeg jo veldig lang... Det er jo en skjøtledning der. Ja, eller skjøt. Ja, det var vel den jeg bytte, tror jeg. Ja, men det går bra. Jeg finner ut av det. Før vi sier takk for i dag, så har vi et par bursdager. Ida har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Boop, boop. Og da skal vi hilse fra Jørgen, Tale, Helge, Måns og Karian. Og så hadde vi en som har bursdag i morgen.
Og det Sigrid. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Jeg må jo også få nevne det at i stedet når vi skulle kjøre hit, så rota pyjama helt bort. Ok, det dårlig gjort å skylde på bare meg. Jeg skylder veldig på deg. Jeg stilte deg ett spørsmål i tunnelen. Ja, og så fikk du meg til å tvile på alt, så jeg kjørte feil. Så jeg har vært i Nydalen, og vi har vært langt bortom og rundt om i Oslo, mer enn det jeg komfortabel med å kjøre. Vi brukte lengre tid hit enn det som strengt tatt nødvendig, men vi fikk sett litt da. Guro klarer seg veldig, veldig bra, men jeg skjønner jo at ikke hun liker det og sånne ting. Mm-hmm. Men hun samtidig veldig rolig, og veldig flink til å kjøre. Allikevel. Altså, jeg kan jo kjøre bil som jeg kjører på steder jeg ikke vet hvor det er, men det bare sånn, det litt vanskelig. Jeg synes det skikkelig uvagelig. Ja, og det skjønner jeg veldig godt, men vi kom fram til slutt. Nå har vi hatt en veldig koselig kveld, vi har spist taco, og vi har sittet med sånn quizbok, og det har vært veldig, veldig koselig med noe. Mm. Jeg hadde det også fantastisk koselig sammen med den gamle kollegaen min i dag. Vi satt og skravlet i nesten 3 timer. Ja, så tida gikk kjempefort. Så det har vært en veldig bra dag. Mm-hmm. Og vi håper at dere har hatt en bra dag. Og så ses vi jo selvfølgelig i morgen da, vet du.